Det er tirsdag 12. mars, og vi har vært på første dag av Sanyar Matapour-saken. Den foregikk i rettssal 250, den samme som Breivik-saken gikk i. Og det var tjåka fullt med pressefolk. Fordi han har jo, det er flere grunner til det, han har jo da ikke sagt et ord helt siden han ble pågrepet 25. juni i 2022. Altså over halvannet år siden. Så da var jo spørsmålet om han kommer til å forklare seg, og hvis vi skal tro forsvareren hans, Marius Dietrichson, så kommer han ikke til å gjøre det. Men jeg satt jo, det var ikke så veldig mange meterne mellom oss, og jeg synes han så helt normal ut i blikket. Breivik så mer gæren ut enn han gjorde. En del av de samme ekspertene skal jo uttale seg. Pål Grøndahl, Synne Sørheim, Fred Heggen. Så det kan jo bli interessant. Men foreløpig så er det nå 9 dager med fornærmedes forklaringer. Og det har jeg rett og slett ikke tid til å høre på. Og for det er jo da om skuddskader og traumer og ja, det er triste historier. Som Klomsæt sa, at dette er noe folk lever med hele livet. Og det skjønner vi. Men innledningsvis ble det jo sagt da at denne uken i juni var kjærlighetsuken i Oslo. Og det er jo, det var jo under Trettebergstuen at man innførte begrepet skeive. For det var et litt foreldet uttrykk. Men da det ble lesber og homofile fikk selskap av transer, så ble det litt komplisert, for det var jo indre motsetninger, så det var mye lettere å putte alt opp i en sekk og kalle det skeive. Og man brukte også uttrykket familien i rettssaken. Da synes jeg det blir litt spesielt. Men det er jo spesielt. Så spesielt at det var ikke rom for forestillingen om at noen ville skade dem. Selv om det var, kom varsler om det lenge, i god tid. Men de ble ikke, man la ikke sammen 2 og 2. At Sanyar Matapour er salafist, er det ingen tvil om. Men ut fra det vi hørte da i retten, så er han en temmelig tragisk figur. Han er av iransk-kurdiske foreldre. Og 44 år nå. Han hadde noen voldsepisoder som ungdom, han var borti narkotika, han fikk en diagnose, har 2 ekteskap bak seg, fra ikke tilkjent delt omsorgsrett. Bare elendighet, og blir da veldig religiøs. For det er sånn at sånn islam fungerer, at det er en redningsplanke. For de skakkjørte, her kan du virkelig snakke om skeive, altså. Dette er et ordspill. Her kan du virkelig snakke om de skeive, hvor islam er en redningsplanke. Det er bare det at den planken gjør de til massemordere. Men det er nok en tankegang som vi ikke kommer til å høre noe til i rettssaken. At det er en sammenheng, at det er noe i islam som gjør disse til mordere.
da vil mediene heller snakke om Per-Willy Amundsen. Og han var jo på topp på Dagsnytt 18. Og det er et eller annet sykt over et samfunn som setter i gang en heksejakt på en leder av en av Stortingets viktigste komiteer på grunn av noe tulleprat på Facebook. Dette er ikke der det norske folk er. Jeg vet godt at det er en del som er så opptatt av anstendighet, men da bør de kanskje reagere litt på andre ting. For eksempel dette drapet i Danmark, hvor en 17-åring har drept i gåseøyne kjæresten sin på 13, og voldtekten i Stavanger. Der har du virkeligheten, og ikke uttrykk som en eller annen bruker på Facebook om at jenter ikke, eller rødstrømper ikke vet forskjell opp og ned på en penis. Det er det de blir sinte for, og det sier politiet at de skal etterforske. Alle skjønner, vi er nå klar over at vi har det som i USA blir kalt rettssystem, hvor det ikke er likhet for loven. Det er forskjell på Jørgen Hattemaker og kong Salomo. Og vi er skomaker. Og det er voldsmennene som er kong Salomo. Sånn er det. Og det er da en... Det som er fellesnevner på USA og Norge og Europa for øvrig, er jo toleransen for vold når den kommer fra muslimer. Det er det det er. Det er en toleranse for vold, eller illegale. I USA er det jo illegale. Og typisk nok, Biden, da han ble tvunget til å si navnet på sykepleierstudenten som ble drept, så sa han illegal. Og da var det straks journalister som sa, hvordan kunne du bruke det ordet, for det heter udokumentert. Og han ba om unnskyldning, og sa jeg skulle jo aldri ha sagt det, for det er jo disse som har bygd landet vårt. Når du tenker deg å si noe så dumt. Han er en illegal kriminell fra Venezuela som har drept et menneske. Og så sier han at det er de som bygde Amerika. Da er du rimelig syk i huet. Men det er det samme her. Mediene vil jo ikke snakke om disse forferdelige forbrytelsene. Og vi blir gradvis numne. Det vil si, jeg gjør ikke det, fordi vi bruker ytringsfriheten hver dag, og jeg skulle ønske jeg kunne gjøre noe for Per-Willy, men som jeg kjenner litt, men ikke så godt. Men jeg er jo redd for å virke patroniserende i en sånn situasjon som han er i. Mediene fryder seg, for dette er altså, for dem er det som et festmåltid å kunne sette en kjent FRP-er i gapestokken, hånen og spytte på han, og så kle en naken, rett og slett. Og det er nesten, det grenser jo til mishandling, det de holder på med. Men tilbake til Matapour, og denne rettssaken tok jo en ny vending, fordi først var det aktor da som leste opp disse meldingene, og det var ikke noe tvil om at han var islamist. Men så kom forsvareren Marius Didriksson, og han forklarte på en overbevisende måte at Norge har et sikkerhetsproblem. Et rettssikkerhetsproblem, og det er at E-tjenesten er hevet over norsk lov. De opererer fra utlandet, de driver med provokasjoner, det samme gjør CIA og
de andre amerikanske spiontjenestene. Og de kan ikke stilles til ansvar, men, sa Dietrichson, da kan man heller ikke bruke deres materiale som grunnlag for en straffesak. Og det er jeg helt enig i, og det har ikke noe med. Vi kan ikke innføre et juridisk prinsipp som betyr at målet helliger midlet. At fordi vi ikke liker islamister, så skal vi bruke fremprovosere handlinger. For det er mulig at det er det de har gjort. Og hvorfor skulle de ellers slette all kommunikasjon som begynte 18. mai, mens det vi har fått se, det begynner 19. juni. Det er ikke overbevisende. Men det er gjenkjennelig, for det er akkurat sånn de holder på i Amerika. De står ikke til ansvar. Dette vet jo ikke norsk publikum, for de er blitt systematisk villedet nå gjennom 9 år. Og det har jo bare blitt verre og verre. I høsten 2020 så ble det i gåseøynene avslørt at det var noen hvite menn som ville kidnappe Gretchen Whitmer, guvernøren i Illinois. Michigan. Det ble et svare leven. Det var en måned før valget, og Trump fikk selvsagt skylda. Så kommer jo disse folka for retten, så viser det seg at over halvparten av medlemmene i gruppa er FBI-agenter. Det er de som har rekruttert, betalt, trent, gitt våpen til disse gutta, som var, de var sosiale tapere. De bodde i kjelleren, i kjellere, og dusja på nærmeste McDonald's eller noe i den stilen. De var helt down and out. Og noen av dem ble da frikjent på grunn av det. At det var et setup. Sjefen for FBI i Detroit, var det vel, som styrte operasjonen, som het Cold Snap. Han het Tony D'Antuono, italiensk navn. Han ble like etterpå forflyttet til Washington, hvor han ble sjef for Washington-kontoret. Og en forfremmelse, altså. En belønning for vel utført jobb. Og derfra så har han organisert det som kalles stormingen av Kongressen 6. januar. Og i uka som gikk, jeg rekker ikke alt, sorry, jeg må i hvert fall ta det muntlig, så avslørte jo Maggie Hemingway, Molly Hemingway, redaktøren for The Federalist, at i de interne møtene i Det hvite hus, så hadde Trump foreslått, eller tilbudt, mellom 10.000 og 20.000 nasjonalgardister som vakthold til 6. januar. Det var det en sikkerhetsservice-sjef som var til stede som fortalte, og forsvarssjef Mark Milley var også der. Og han er jo en svoren fiende av Trump. Dette forklarte de for 6. januar-komiteen, men de likte jo ikke hva de hørte. For Nancy Pelosi hadde avslått det tilbudet. Og det samme gjorde borgermesteren av Washington, og uten deres samtykke så kunne ikke Trump utplassere eller innkalle nasjonalgarden. Sånn at 6. januar så var det jo veldig tynt med politi på vakt. Påfallende tynt.
Mens derimot Nancy Pelosi hadde med tilfeldigvis datteren sin, som filmfotograf. Så alt lå til rette for å dokumentere det som skulle skje. Og disse vitnemålene de fikk da 6. januar-komiteen høre. Men de likte ikke dette her. Det passet ikke inn i deres narrativ. Så denne historien den ble rett og slett kassert. Den fikk ikke offentligheten høre. Og da skjønner du at det er noe gært. Nancy Pelosi og Benny Thompson og Jeremy Raskin er notoriske løgnere. Det er ikke den ting som er for simpelt eller kriminelt til at de ikke kan gjøre det. Før helgen så, fordi her er banden veldig god, så for nå driver de nemlig og slåss om reglene for valgstemning, altså stemmegivning. Og da sier, for nå ser det ut som om Trump vinner, kommer til å vinne, da sier denne Jeremy Raskin at hvis Trump vinner, så kommer demokratene til å gå inn for å decertify Trump og hans valgmenn. Men det var jo akkurat det som Trump ble beskyldt for, og at det var undergravende, og han ble jo forsøkt gjort uvalgbar på grunn av det. Han ville jo 6. januar at resultatene i noen av vippstatene skulle sendes tilbake til vippstatene, fordi det var et strid eller tvil om resultatet. Og nå står demokraten og sier, hvis Trump vinner, så skal vi decertify resultatet. Og da skjønner du at det finnes ikke noe moral igjen på den siden. De er i stand til hva som helst. Og oppsiktsvekkende nok, 57% av demokratene syns det var helt greit. Og da må du lure på, hva er det som kommer i USA, selv om Trump vinner? Vi vet hva som kommer hvis Biden skulle vinne, for det kan bare skje gjennom juks. Og da er demokratiet i USA virkelig ille ute. Men da begynner nettet å snøre seg. Men selv hvis Trump vinner, så blir det tøft. Men jeg tror nok at de skal få det. Nå har folk, amerikanerne, i så mange år sett på dette skuespillet, så de er klar over. De kjenner jo lyset på gangen. Så jeg tror ikke det kommer til å gå bra. Eller jeg tror ikke de lykkes, men det sier noe om innstillingen. Det som kalles politisk kappestrid er rett og slett avløst av krig. Det er tendenser til fysisk vold og oppfordringer til rasekrig. Og det er demokratene leker med ilden, rett og slett. Men de som dekker dette her, da, sånn som Steve Bannon, gjør jo en fantastisk jobb. Fordi det er når de blir avslørt, når de blir tatt med buksene nede, så mister de makta. Det er akkurat som i eventyret. Når du ser at de er nakne, så kan jo folk le. Og da mister de makta. Og det er sånn vi må ta det også her på hjemmebane. Med Vedum og Støre og Erna. De må avsløres. Ja, da tenker jeg det var nok for i dag, jeg. Så må dere ha en god kveld. Denne kommer vel ikke ut før i morgen, tenker jeg. Det er 13.629. Takk skal dere ha. Hei.